skal leve i Norges fineste pakke. Det er Maria på 5 år som sender denne hjelp til sin bestefar. Ja. Hei. Gratulerer. Tusen takk. Du har nå vunnet Norges fineste pakke fra posten. Vær så god. Hei, Maria. For en overraskelse. Oi. Nå kan jeg skrive mange brev. Tusen takk. Frimerker. Frimerker, ja. Kortlutter og brevpapir. Og brevpapir. Hvorfor skulle du gi det, da? Fordi jeg ville. Mm. Hva skulle bestefar med det, da? Sende brev til meg. Da må du love meg at du skriver tilbake. Mm. For en dag. Jeg har fått Norges fineste pakke.